For det noen feminismus-stunder. Genesis kapittel 8, vers 28. 26. 26 er det. 26 til 28. Og Gud sier, let oss gjøre mann og i vare mynd, etter lykløyga varen, og let tøyr hava herradømme iver fiskehavsins, og iver fukle luftarinnar, og iver fenarinnon, og iver allar hjørne, og iver hver en skrikikte som skruer på hjørne. Så Gud skapte mann i sin egne mynd, og i Guds mynd skapte han, kaltkinn og kventkinn skapte han teg. Ja, mævur merker menneska, men i fyrsta leie mævur. I fyrsta leie er det mævuren er den fyrsta definisjonen av mævur. Andre definisjonen er menneska. Mævur merker annars menneska. Og Gud skapar mannen, eller menneskene, i sin mynd. Og han skapar her så Gud skapte mann i sin egne mynd, og i Guds mynd skapte han, mannen. Vi sier kallmævur og kvennmævur. Kaltkinn og kventkinn skapte han teg. Så fer vi til kapittel 2, og her sørger vi dette. Vers 6, kapittel 2, vers 6, Genesis 2, 6. Og Herren God mynda i mann av støvegjerrarinnar, og anda inn i hans næsar lufsandan, og mævur gjørtist en livande sval. Her skapar han mannen, kallmannen altså. Han skapar han fyrst. Det vil si at ta god skapar mann i sin egne mynd, så skapar han kallmannen fyrst. Og kallmæveren lujtjist gode. Ta i god kom til gjerrar, ta kom han til gjerrar, ikke som en kvennmæver, men som en kallmæver. Og i lika med Jesu Kristus. Ja. Og fyrstene var året var så god, og året var god. Vers 14, altså Johannes 8, 14. Og året var gjørst kjøtt, og dvaltist okkar i middelen. Og vi sko av dårtansara, dårtna som er vinnen åndgittne av feiren, fotle av nøye og sannløyga. 4 Timotheus 3:16. Og utan omstrøying, mykjel er løgntardømmer godlig løygans, god vær given til kjennar i kjøtten til Jesus. Ja. Som god, kallmæveren lykjes gode. God feir hever altså form. Vi leser det i Johannes 5, 32. Og tid av ikke se form hansara, eller skap hansara. God feir hever skap. Og tar han skapar menneskene, tar skapar han først mannen, kan vi si mæveren lykjes først og fremst gode. Men kvennmæveren lykjes ikke som nek arvisi, altså. Jeg brydde ikke nek fra. Men hvor skapar god så kvennmannen? Jeg tar så ikke vidt i vers... Og i vers 18, Genesis 2:18. Og Herren Gud sier, til ikke godt at mæveren skulle være ansamadler. Jeg vil gjøre honom en hjelp, hørselig til hansara. I will make him an help, meet for him. Jakob Dahl sier, jeg vil gjøre honom en medhjelp som hørselig til hansara. Det er ikke rett. Ta legger man javnstøv tankan inn uita. Og det er det ikke. Slett ikke. Nei. God skapar først mannen. Og så sier han til ikke godt at mæveren skulle være ønsemadler. Så skapar han en kvennmann. 4 mannen. Til mannen. Til ikke godt at mæveren skulle være ønsemadler. Jeg vil gjøre honom en hjelp. Hørselig til hansara. Så kvinnan er hørselig til mannen som en hjelp til honom. Hun kan hjelpe honom. Det er ikke omvendt. Mæveren er ikke skapte for konene. Mæveren er skapte for god.
Kvinnan skapt for mannen. Vers 21. Og Herren God fikk en djupan svøvn av falle på Adam, og han svev. Og han tok ut av hans rivjabøynen og låka i fyre kjøtt i stedtess. Og rivjabøynen som Herren God hei tidsi fra mannen, gjørte han til en kvinno, og lødde han et mannen. Og Adam sier, hette nu bøyn av munnen bøynen, holdt av munnen holdte. Hon skal være kallet kvennmæver, av tog at hun var tidsin ut ur mannen. Ja. Hatt det første, det er God skapar fyrst mannen. Og han skapar, let oss gjøre mann i vare mynd. Så skapar han kallmannen. Og så tar han hever skapt kallmannen, så sier han, det er ikke godt at disse kallmannen skal være ønsomadler. Jeg vil gjøre hun under hjelp, høyst litt lansere, og så skapar han kvennmannen. Skapar han ordningen er så, at mæveren er fyrst, og så bestemmer God seg, la meg gjøre hun under hjelp. Og hon er hans hjelp, han er ikke henne hjelp. Gjør så vel.